Ola Rønn Jensen, spiller nummer 2, høyre bekk. Jeg spiller fotball fordi jeg synes det dritgøy. Ronaldinho var mitt forbilde da jeg var liten, og det var fordi at han gjorde det han ville på banen. Han herja med motstanderne og tok Ronaldinho-finta, som jeg synes var helt nydelig. Mats Møller Dæhlie, fordi han var flink til å sette opp andre I gode posisjoner, I tillegg til å være god selv. Beste motspiller Dele Alli, som jeg spilte mot I landskamp mot England I Færøyene. Bestefars hjemmelagde kjøttkaker. Opphenting I landskamp mot Italia, og vi vant 3-2. Hentet en 2-0 til pausen. Utenom fotballen så studerer jeg. Jeg leser fysikk, kjemi og biologi. Spillegruppa, at vi en såpass god og sammensveisa gjeng blitt på kort tid, og at vi spiller samba-fotball til tider. Hvis jeg kunne vært et dyr, så ville jeg vært Simba, fordi Simba løvenes konge. Jeg har et ritual før kamp, og det at jeg nødt til å klippe opp strømpa litt, sånn at jeg får den ekstra lang. Tusen takk. Du gjorde en strålende innsats. Ja, takk.